Hei, hei folkens! I dag så tenkte jeg skulle ta en låt som heter Når våren kommer nå. Jeg tror den er skrevet av Stein Ove Berg, men skal vi være med, har jeg også gjort en versjon om. Den versjonen har jeg bare kjøpt på mediaspot.com. Og jeg ligger nå klar på keyboardet mitt, så god fornøyelse. Hvis du hører en gitar i kveld ved huset der du bor, det jeg som går forbi og tar farvel. Ikke tenk på hva du gjorde, hva du ga og hva du tok, for du vet jeg måtte reise likevel. Kommer nå, våren kommer nå. Laksemeien hjemme kommer nå, nå våren kommer nå. Det kan ofte være tungt å traske slik omkring som jeg. Det er godt en gang iblant å finne ly, men på sola time snøen langsomt som lander meg, alt jeg vil å reise rundt fra by til by. Kommer nå, våren kommer nå. Kommer nå, nå våren kommer nå. Snart står hestehov og blåveis langsom veien hjem å gå. Kommer nå, nå våren kommer nå. Du ba meg om å være, kanskje skulle jeg ha blitt, men jeg skjønte den gang hva jeg fikk. Nå forstår jeg hva jeg hadde, hvor jeg skulle slått meg med, og hvem det var som ble tilbake da jeg gikk. Kommer nå, våren kommer nå. Kommer nå, nå våren kommer nå. Snart står hestehov og blåveis laksemeien hjem å gå. Kommer nå, nå våren kommer nå. Denne visa tar vel slutt om sønn, som allting er på jord. Snart skal siste tone gli fra min gitar. Kamerat, hvis du kan høre, bli hos jenta du har fått. Og takk himmelen for huset som du har. Kommer nå, våren kommer nå. Kommer nå, nå våren kommer nå. Snart står hestehov og blåveis laksemeien hjem å gå. Kommer nå, nå våren kommer nå. Kommer nå. Det var det med låta. Hvis du likte det du hørte, gjerne legge meg en like, og ikke glemme å abonnere på kanalen, så blir jeg veldig glad.